Vi har nylon, orlon, rayon og andre kunstfibrer så mye. Disse ord er fremløst fremst råstoffet i klær. Og så har det vært tusenvis av år. Valli Sætisdal, litt sunna for hovbygde, ligger rysta i Hylstad. Etter gåmål i skikke har det saui på hver gare. Det har vært på haie på sommerspeiti. Midt i september begynte det å komme heimte. Det er feit og vene og har mykje odd. Nå klipper det sauin två gånger om året. Før var det tre. Jorunn Rysta har klippt mange sau i seg tid. Og klipper med sauskjæring. Her ser sauskjæren ut som av vanlige soks. Eirestad bruker den eldre i slaget. Da ser han ut som en bøyli med två niver. Den sauen hun klipper nå er ikke av den gamle rasen, som det enda finnes dette av Somstad i dalen. De sauen er mykje smære. Og lutt binde føtan, så sauen skal ligge stilt, ellers kan han få ryst på i skinni. Og legg ut de två hauga etter hvert som hun klipper, etter hvor hun er vaksi. Jorunn begynner med halsen og klipper fram i ryggen og øvre i seia. De skal bli vart til renning. Rovodde og skråvodde er mindre feine og blir brukt til innslag, eller vept, i veve, til binding eller spiting, strikking. Det er fjose med det klippet. Resten av vodde arbeider ikke det med en i stoga. Jorunn begynner med å kare til vatt. Hun karer på en måte som var vanlig da hun vokste opp, men som det har sluttet med noe.
Fistas tu typu som det kallas. Spinne fra typu og vei. Flytta karmeil til vanlige rulla. Jorden legger flere lag ut på kvareren etter hvert, så det blir tykke plate av fyd. Hun legger seks oppå hverandre, reiva var nytt inn i tversivig, og karer av gang til leikais. Håret skal helstelig jamseis, og oddelutlig godt blanda. Jorden legger fydde på bordet. Så henter hun type hovet på rocken og ruller fydde kring om. Hun fester med arreim. Hvis du spinner fra Rokkehovøy, spinner på en gammel måte som er kjent i hele Europa og var bruket ihop med handtegnen lenge før julrokken kom. De som nå heter Typehovøy var da fest i belti eller på annen måte. Her i landet var typen det lengste bruket etter spunnelin. Gåne som skal bli varp, blir vund opp på vindepinni. Denne hever vent utskore røyr i den ene enden, og gin i noen raslande treperler i nei røyr. Da bruker pinnen for å få hål gjennom noe, garnnøste. De vept karar jorden på vanlige måter og lager rulla av ordet.
Dessa spinn nu bein på snäla. Nu svever och juli fram i vi. Då spann varp svävde bak i vi. Och spinner tråden lausar. Först snäla är fotte vindogan upp för åtta pinni. Det som det spite gån, stricker garn, lyder tvinne gån i. Joran vinde först upp tre tråar till ett noa, ett nysti. Så tvinnar du dig ihop till trelagt garn på rocken. Ska garn i litast, fargast, blir det inte vund upp, men häspla på häspleträ. Det händer att det ränner vev med häspla, men det allmäntliga ser till stället och ränner med nå. För att den inte ska bli snurr njuta på trån finns det ska bruka gån i. Lut någon döjast, som det heter. Vetti blir lagt i en säck och grav ner hur tadd i saufjose. Här ser det lig i tre viko, sa det gamle. Da kadda det och finns döje. Finns det tog upp säcken var någon mjuk och trutne som en svampe. Och gån i passa ser skott till vetti vadmål. Joron till sett både morsi och andra gjorde, men nu har alla gjort det själv. Någon, garnista, med varp, ser ligga i kallt vatten i tre dagar till det var genomblött. Så blev det hängd upp till tork, i knippe inte med åren. Då kom det väl med att det var hål i mitten, så det kunde tork innat jag. Detta jag ställer med udda och gåni på fossiliga mat jätte hur det ska brukas till. Så är det något av en gammal kulturtradition som en gång har varit en sam i hela Europa.